Hallo dere! Bak meg her nå så sitter jeg og jobber med noen av dine favoritt-youtubere med Splay-aksjonen, som er en innsamlingsaksjon vi skal ha i samarbeid med Røde Kors for å samle inn penger til deres arbeid for barn og unge, og da spesifikt ensomhet. Dette skjer 7. til 8. desember på Splay Norge sin YouTube-kanal. Du må tune inn. Er dere gira, eller? Ja!